galt med det å hive papir? Og forresten, dette er ikke papir. Dette er plast. Nå skal jeg forklare deg. Følg med. For det første blir naturen til en uhyggelig plast når det ligger så masse bass rundt omkring. Og for det andre så kan plasten havne i havet. Fisken kommer til å ete plasten. Og når vi eter fisken, kan vi bli syke fordi det er plast i den. Hvert år havner det rundt 7 milliarder tonn plast og søppel i havet. Dette må vi stoppe. Jeg har ikke tenkt på. Jeg er helt inne med deg. Vi må stoppe litt da. Jeg kan gå og hente vennene mine, så kan vi gå på ryddeaksjon. Du har lært dette her. Nå er min jobb gjort, så jeg går hjem og tar meg et bad. Åh, hva mener jeg på meg da? Den er for stygg. Nei, den er alt for liten. Åh, det er så masse hår igjen. Jeg har ingen klær. Jeg går på meg. Hvorfor er du her? Jeg var jo plukket buss i går, ikke Amok? Jeg har hørt av naboene dine at du kaster meg klær. Er det sant? Jo, men de er så stygge og så små og så alt av det. Du kan ikke bare kaste klær sånn. Hvorfor ikke? Vet du ikke det? Nei, hvorfor skulle jeg vite da? Nå skal jeg forklare deg. Følg med! Først da koster det veldig mange penger å bare kjøpe nye og nye klær hele tiden. Visste det kanskje ikke, men det er faktisk barn og voksne som sliter veldig hardt med å tjene penger til familien sin med å lage klær til oss. For det tredje er det veldig mange barn som ikke har råd til klær, og da er det dumt at vi bare hiver klær nå.